Med start nummer 13 kom Tommy Ingebrigtsen og spilte rennjuryen et stort puss. For da man begynte å snakke om skandalerenn med for liten fart, og juryen vurderte å stoppe rennet, da kom Tommy. Hvor langt er det? Det er jo ikke lindbredde hopp! Det er jo en helt annen idrett han driver med! Og bare 88,7 kilometer i timen! Det er en helt annen idrett! Det er jo en 50-60 meter lenger! 127,5 meter under forholdene! Med den farten, 88,7, han hadde 91,2 da han hoppet 131,5 meter. 129,5 poeng, han, se på stilkarakteren. Ja, se på det, 19, 19, 18,5. Det er utrolig å se det flotte Telemark-nedslaget. Ja, dette er moro, Jon. Og med dette fantastiske første hoppet måtte til og med vinterens suverene hopper Andreas Goldberger stille seg i skyggen av Tommy. Nordmann ledet med 2 poeng foran finaleomgangen. Presset var enormt, og hjemme i NRK-studio i Oslo satt en nervøs pappa. Ja, nå, Dag. Fader Dag. Nå gjelder det for Tommy. Må hoppe over 126 meter, tror jeg, for å bli verdensmester. Og glir bra ned her. Tommy Ingebrigtsen! Det er det verste! Og det er verdensmester i hopp! Han er verdensmester i hopp! Vi er klart igjen! Se her, se for Trond Gjøran! Det er helt utrolig! Det er en av de største idrettsbragder, Jon. Og han klarer alt mulig, han slår alle! Men han får lave stilkarakterer! Han får lave! Førsteplass! 137! Ny bakrekord! Og han vinner! 272,6! Han har vunnet med over 13 poeng! Vi har verdensmesteren i hopp igjen! Er det utrolig, Jon? Oi, oi, oi! Får jeg kysse deg? Ja, ja! Kom igjen! Kom igjen! Jeg er så glad, Jon! Dette hadde jeg ikke trodd! Han datter på kulen i Bisjonoffen! Trond Gjøran sa han trodde han kunne vinne i Bisjonoffen! Juniorverdensmester! Norsk verdensmester! Skjedd bare en gang før Tony Nyman, som vi sa i 92. Og her kommer nordmennene ned. Er det Trond Gjøran? Det må være Trond Gjøran. En seier bare i verdenscupen. Og Steinar Brodden, tror jeg også. Ja da, her kommer de ned. Dette er helt utrolig. Har ikke sett maken, han er 17 år. Han er den yngste verdensmester i Norge. Siden Asbjørn Ruud i 38.